dag slo seg sammen og tenkte: vi må jo bli bedre i lag enn vi er hver for oss. Men hvem ville den gang ha trodd på at vi alt i år kan slå lag som HamKam om oss? Ja, men Notodden fotball har klart det. Og bevis for hver kvinne og mann at en drøm kan bli sann. Så la oss nå alle stå sammen. For vårt lag skal vi blø, vi skal gå gjennom ild og gjennom vann. I år er Notodden laget vårt NFK. Monkey!